Det var bildet av deg på nettet med pistol mot hodet. Ja, pistol oppi min hode. Ja. Hvem har tatt disse bildene? Det er politien som har tatt, og bare ligget på avisene. Det er jo blitt publisert nesten på 40 aviser i Tyrkia. Og hva sto det ved at de bildene? At en norsk terrorist har blitt tatt i Tyrkia. Den norsk-kurdiske journalisten Afshin Ismaili ville dokumentere hva som skjer i kurdiske områder. Etter flere måneder i Nord-Syria og Irak krysset han grensen til Tyrkia. Der ville han intervjue en kurdisk avis hvor halvparten av journalistene var anklaget for terror eller spionasje. Før han rakk å intervjue dem, ble han selv anklaget for å være terrorist. Så det tok ikke mer enn 2 minutter, så kom det nesten 15-20 stykker oppi meg og bare tatt meg og dra meg inn i den bilen og bare kjørt meg til politistasjonen. Og det var den tredje gangen? Ja, den siste gangen jeg ble arrestert. Ja. På samme dag? Ja, i løpet av 3-4 timer. Ismaili hadde flere filmer på PC-en sin, blant annet fra en smuglertunnel mellom Tyrkia og Syria, som han sa ble brukt til å frakte våpen til IS. Men politiet fant aldri disse filmene. Han greide å skjule sin journalistiske virksomhet, helt frem til de fant en lapp i lommen hans. Lappen avslørte at han hadde vært i kontakt med kurdiske opprørsledere, og at han var journalist. Jeg husker at det står jo på bygningen at etterpå at jeg blir kjørt til antiterror. Et land, ja, de var jo en del av det. Så kom 10-15 stykker av antiterror og begynte å slå meg. Ismaili forteller at i hovedsak var den tyrkiske sikkerhetsstyrken antiterror som var voldelige. Så lenge de kom en falsk unnskyldning til sjefene, kunne de gjøre hva de ville mot de pågripede. Så det var jo en sjef der jeg bare fortalte at han fyren har begynt å slå meg. Han har jo slått meg masse her i bakhodet, og det er ikke lov, det er journalist, jeg har ikke gjort noe. Han andre fyren som var, han sa at han begynte å rømme. Han skulle rømme, det er derfor jeg slått han. Det er veldig lett for å skaffe en historie til folk. Likevel hadde Ismaili 2 fordeler. Politiet hadde ikke funnet videoene han hadde tatt. Derimot var tyrkiske aviser prydet av et bilde av ham med en pistol mot hodet. Dette brakte den norske ambassaden umiddelbart på banen. Etter en uke var han fri. Ikke alle kurdiske journalister har vært like heldige. Mange av dem blir drept. Rohat blir drept etter 5 dager at jeg blir løslatt i Jazeera. Rohat? Ja, Rohat Aktash. Han blir skyttet der. Hvor var han fra? Han var kurder. Han hadde skrevet? Ja, han var journalist. Han var jo veldig kjent. Norsk PN har skrevet litt. Eneste jeg blir skrevet litt om. Men det kom ikke på nyhetene. Ikke noe på NRK eller Aftenposten, VG, ingenting. Hva tror du hadde skjedd med deg om den norske ambassaden ikke hadde fått deg ut? Ja, hvis de hadde sjekket mitt utstyr, så hadde jeg tror 10-5 år. Kanskje fengsel eller 10 år. Det er ikke først og fremst overgrep mot journalister som Ismaili vil fortelle om. Han sier at journalister blir fengslet for å skjule de virkelig store overgrepene som utføres av tyrkiske myndigheter. Da han dro til den kurdiske byen Sur i Tyrkia, fikk han høre om 150 sivile kurdere som ble brent inne i en kjeller av tyrkiske militærstyrker. Når det skjer en liten eksplosjon og blir kanskje 3-4 skadet eller blir drept, så er det en nyhetssak. Men når det er 150 eller 200 personer blir brent i Tyrkia, det er jo bildene eksisterer, og det er jo, du kan jo google, og det er jo filmet at hvordan de blir brennet i en kjeller i Sur. Men da blir ikke nyhetssak. Selv er han født i en krigssone. Ismaili har alltid ønsket å fortelle verden om undertrykkelse mot sivile. En tur innom tyrkisk fengsel har ikke stoppet han fra å ville dokumentere og kjempe for rettferdighet. Så det er en viktig ting for meg, for å vise. For å kjempe for demokrati, for frihet. Alle får egen frihet. Alle har frihet til å si hva de vil. Skrive hva de vil. Ja, sånne ting er veldig viktig for meg.